Men det er noen som er frivillig her. Du med den blå, det kan jeg si. Takk skal du ha. Så nå vil jeg at du skal tenke ut et tall mellom 1 og 63. Og så vil jeg at du skal komme hit, og så skriver du det bare her. Og så skal jeg ikke se det, jeg skal ikke vite det. Og så skriver du, så sørger for at alle får se det tallet. Og så lukker du igjen denne papiret, slik at jeg ikke ser det. Ok? Ok, da skriver du, og så skal jeg ikke se det. Har dere sett det? Jeg håper tallet er mellom 1 og 63, for det er det viktig. Fint. Takk. Flott. Så da må dere følge med. Takk skal du ha. Tusen takk. Applaus. Så da må dere følge med, alle sammen. Og så må dere svare. Så nå skal jeg spørre dere ut litt her. Jeg må liksom tune meg litt inn der for å lese tankene her. Ok, er dere klare? Og da spør jeg. Finns det tallet her, iblant mine blå tall? Ja. Ok. Og så spør jeg, finns det tallet her i mine svarte tall? Ja. Og så spør jeg igjen, finns tallet her blant mine røde tall? Ja. Spør jeg igjen. Finns det tallet her blant de hvite tallene? Ja. Jeg tror det tallet er overalt. Finns det tallet her i de grønne tallene? Nei. Det må jeg skrive feil. Vi får bare kjøre videre likevel. Ikke det. Ok? Og finns det tallet her blant de gule tallene? Ja. Oi, oi, oi. Ja, men det var antagelig en skrivefeil, så da har vi... Jeg må føle litt på... Kan dere bare gjøre sånn? Så kan jeg bare liksom føle litt her. Ikke jeg sier på sånn her TV-program. Føle litt her. Jeg tror det kommer et firetall opp. Og jeg tror det er et... Det er 47, ikke? Jo. Wow! Imponerende. Jeg må øve meg på det der, så kan jeg lese bankkontoen med alt sånt. Men i hvert fall, jeg har ikke noen tankeleser. Dette er bare et triks. Men, jeg vet om en som ser alt sammen. For han har skapt hele verden. Og denne verden her er skikkelig blått. Nei, men er flott. Og han skapte alt som var i den. Han kjenner alle tanker. Og alt som oss gjør hele livet vårt, han har faktisk tenkt oss ut. Fra før begynnelsen. Men, det er nemlig et problem. Jeg må vri og vende litt her. Et problem. Fordi Gud som skapte oss, han ville at ting skulle være veldig godt. Men synd kom inn i verden. Og synd kom til oss alle. Og det vet oss ved at oss gjør det som ikke er godt. Hverken i Guds øyne, eller i våre egne øyne til tider. Vi forstår at det vi gjør er galt. Og Bibelen forteller oss om at det er en dom. Og det er de dårlige nyhetene. Men det er også gode nyheter. Og det røde tallet her, det minner meg kanskje litt om blod. Og det er nemlig slik at Gud valgte å komme ned hit i menneskers lignelse. Han sendte sin sønn for å dø på korset. Og det gjorde han for oss. For vi skyldte alle å dø. For vi hadde brutt loven. Men han tok på seg straffen for oss. Og når han gjorde det, så kan vi komme til han. Så kan vi ta imot det han gjorde for oss. Kan vi tro på han, og stole på han, og glede oss i han. Fordi da skal ikke vi lenger komme for dom.
Vi har gått over fra døden til livet. Vi har fått et nytt liv. Vi har blitt født på ny, står det om i Bibelen. Og når vi gjør det, så vet vi det at alle levende ting, ferske levende ting som vokser og gror, sånn som det nye livet, det trenger næring. Og da kan vi kanskje tenke på en grønn farge. Alt levende er grønt ofte. Ikke mer da, heldigvis. Men planter. Og da tenker vi også at oss trenger næring også. Derfor trenger vi også å lese i Bibelen om det Gud har fortalt oss. Det han har gjort, og det planer han har for vår fremtid. Og en dag så skal vi ikke lenger være i det livet som vi er i nå, med prøvelser. Men vi skal få lov til å komme i en fullkommen tilværelse og vandre på Gullgata. Og det er evangeliet, for så høyt elsker Gud verden. At han ga sin sønn den enbårne, for at hver den som tror på ham, ikke skal gå fortapt, men at evig liv.